Du skjønner, dette er hva vi skal ha fokus på. Dette er hva vi må ha blikket festet på. For det var dette Jesus var full av. Jesus var full av disse tingene. Når vi får blikket festet på Jesus, når vi får blikket se hva han har gjort for oss, så skylder vi å gjøre det samme som han har gitt oss, skylder vi å gi til vår neste. Det er derfor Bibelen sier at hvis ikke vi tilgir, så vil ikke heller han tilgi oss. For du skjønner det at han har tilgitt oss, da skal vi tilgi vår neste. Vi skal elske vår neste, vi skal elske vår fiende. Vi skal velsigne den som forbanner oss. Vi må gjøre det gode mot de som forfølger oss. Vi må gjøre disse tingene. Vi må vise mennesker en annen karakter, for Kristus hadde gjort det samme. Jesus hadde gjort det samme, og han er vårt nye liv. Den hellige ånd, bada i den hellige ånd, i hans liv og i hans kraft. Det er dette livet som skal komme fram i oss i lydighet, hvor vi vandrer i vår samvittighet. For å skille mellom rett og galt og godt og vondt. Du skjønner, vi vil ikke prate om disse tingene, men Paulus sier at dette skal vi nøye prate om og ta vare på. Tenk på det. Det er dette han vil vi skal prate om når vi kommer sammen. Gode gjerninger. Og det nye livet. Men unngå tåpelige stridsspørsmål. Så vår jobb er å forkynne disse tingene, og leve i disse tingene, og formane i disse tingene, for de som ikke lever i denne troen. Som ikke vil ha rettferdige gjerninger, hellighet og renhet, og som vil gå på den veien Faderen har forutbestemt for oss. Dette er den kristne sitt kall.